Hei, Jokken! Yeah. Nydelig, mann! Kultfestivalen 2022! Yeah. Masse nydelig kunst fra deg! Takk! Først og fremst, mens jeg digger det du lager, det en grunn til at... Jeg skal ikke si det for høyt, men det var den første jeg spurte av kunstnerne når jeg kom på kunstnere. Ja, jo, takk, takk. Og, så det setter jeg veldig pris på at du er her i dag. Hvordan synes du det har vært å stille på Kultfestivalen i år? Nei, spennende. Jeg vet ikke. Det var kul musikk. Det var mye folk. Fikk vise fram det jeg driver med. Ja. Folk virker veldig happy. Vi har fått masse komplimenter på det i hvert fall. Vi står sammen med Kult Merchant, så det er en god kombo. Ja, ja. Jeg valgte den beste plassen. Jeg var tidlig ute. Det er alltid lurt, altså. Nei, men godt jobba på det, altså. Dritkult med alt det du gjør, altså. Du har jo, holdt på å si, vært gjennom forskjellige perioder i livet nå. Ja. Og du har endt opp her med masse kul kunst og musikk, evneverk, Kajoken, sjekk ut det på Spotify, ikke minst. Ton of Bricks. Ton of Bricks, ikke minst. Ja. Damn. Er det noen flere ting jeg har glemt nå? Nei, det vel de to gruppene jeg med i, og mye solo-ting som du sa. Ja, ikke sant. Ja, men sjekk det på Spotify, Ton of Bricks, evneverk og ikke minst Hayoken. Og hvor finner vi kunsten din, hvis vi vil klitte på det? Jeg blir Facebook Hayoken og Instagram Hayoken. Ja, ikke sant. Hva er fremtiden for Hayoken nå, innenfor både musikk og kunst? Ja, jeg spiller jo inn ting på i studio hele tiden. Ja. Så det blir jo evneverk EP og solo EP. Ja, evneverk er med Martin Massiv, ikke sant? Yep. Ja, og solo EP. Har du noe navn på det enda? Nei, det blir... Jeg har lagd en låt med onkeren min, som spiller mer sånn visesang, country-aktig. Det er veldig motsatt der, rap nesten. Så jeg... Ja, det funker også. Men veldig tekstbasert, jeg er jo super tekstfan. Du er jo en av de dyktigste i Norge på tekst, og har veldig gode tekster. Så veldig en pris av, selv om du stiller med kunsten i år, så kanskje til neste år blir det litt som fleksig både kunst og hiphop, kanskje? Nei, jeg vil ikke være på scenen lenger. Nei. Jeg fikk jo hjerneblødning for 4 år siden. Ja. Og da... fikk jeg hjerneblødning i språksenteret, så da kunne jeg ikke snakke. Jeg fant ikke navnet til barna mine engang, som var hardcore det liksom. Ja. Men så klarte jeg å bygge opp språket gjennom logopedtrening i 3 år. Ja. Og da var jeg liksom positiv, og så et og et halvt år etterpå så fikk jeg epilepsianfall på grunn av hjerneblødninga. Og da, for at jeg skulle slutte å ha anfall, så må jeg bli palma inn i sånne koma, da. Ja. Og sånn jeg kom tilbake fra koma, så klarte jeg ikke å prate da heller. Så det er andre gang jeg mistet språket. Og da var det litt sånn... Akkurat som jeg fikk en på trynet, da. Ja. Så nå, det er sikkert selvbildet og selvinsikten, eller selv... Ja, ikke sant? Jeg fikk et slag da, sånn at jeg basically tror at jeg holder meg unna å være på scenen. Ja, ok. Jeg vet ikke helt hva som... Men respekt for det, det finner du ut av med tiden. Men det er jo en utrolig historie som ingen kan forestille seg hva du har gått gjennom. Og særlig som en som er så begavet med ord og har lekt med ord hele livet, så er jo det en helt utrolig ting. Jo, jeg tror kanskje det også er grunnen til at jeg kom meg såpass fort da. Ja. Men jeg var veldig ung, ikke sant, i forhold til slag og hjerneblødning, jeg er litt mer sånn de gamle menneskene som sånn får det. Så jeg kom meg kjapt opp da. Ja. Men så, ja, nå jeg liker meg i studio, ja. Og jeg liker å lage beats og produsere og klippe og mikse og alt det der. Fett. Ja, men virkelig altså, og ikke minst kunsten da, liker du også, antar jeg, for det er du jo utrolig begavet på også. Jo, jeg har en kul historie der da. Rett etter at jeg våkna opp fra hjerneblødningen, så begynte jeg å tegne med en gang, fordi jeg må ha noe å gjøre, jeg må liksom finne meg tilbake til virkeligheten, holdt jeg på å si. Ja. Og da begynte jeg å tegne, og så skulle jeg signere, for det handler jo om språksenteret. Ikke sant? Så jeg klarte ikke å signere min egen... underskrift. Oh, så måtte jeg vente til jeg ble bedre da. Og da
skrev jeg med en blyant, på en tilfelle jeg fucker opp da. Ja. Så jeg skrev med blyant, og så, ok, nei, det ble riktig. Og så, riktig om, men... så med tusj over da. Ja, ikke sant. Så det spesielt at jeg kunne tegne såpass bra, men å skrive det, funket ikke. Jeg tror det den mest utrolige kult kunstnerhistorien vi har fått i kveld. Sjekket Hayokin på musikk, gruppen hans, Tona Bricks og Evneverk, og ikke minst sjekket kunsten hans. Og en glede å ha deg på Kultfestivalen i dag, ja, så virkelig. Har du noen siste ord du har lyst til å si til fans og følgere og lyttere der ute? Hvis du liker litt særere musikk, så sjekk den. Hvis du liker pop-rap, så ikke gå inn dit. Hayokin alle sammen, kult kaos, kjærlighet. Den har du lagd? Den lagd. Det fett da. Er dette ditt også, eller? Alt? Ja. Er det også, ikke sant? Ja. Stemmer. Jeg har følt med litt. Men det som er veldig interessant, ja, er jo at jeg fikk jo hjerneblødning. Ja, stemmer. Du var på sykehus og begynte å tegne, eller begynte å tegne, jeg husker det. Ja. Du visste det? Jeg visste det, altså. Men det andre ting som er interessant, sant, er at det var, jeg tegnet med en gang, men å signere under, det klarte jeg ikke. Fordi bokstaver er jo da et annet sted i hjernen. Det synes jeg er interessant. Ja, absolutt, absolutt. Men du klarte å tegne som bare det? Ja. Du fikk en ny drive, eller? Du har alltid tegnet, som jeg skjønte. Ja, ja, ja. Så det var liksom, det er jo bare, det er ganske kjedelig på et sykehus. Jeg var der en måned, så jeg tenkte jeg bare tegne da. Det jeg gjorde når jeg prøvde å skrive under, så brukte jeg jo lang tid for å bruke blyant for å sjekke at ok, nå er det riktig, da tar jeg tusj etterpå.